Nå er vi hos advokater Økland & Co. Vi har en liten overraskelse til dere I dag, og det at de skal få gratis Scopus. Vi her I dag på vegne av Dipper. Det et nytt mobilselskap for små og mellomstore bedrifter. Dere en av våre første kunder, så derfor ønsker vi å ønske dere spesielt velkommen. Generelt sett advokater flinke enn vanlige personer til å holde tingene sine I orden. Sko og skopusten og sånne ting. Det viktigste jo egentlig for å holde shinen og holde vann ute, og så ser det jo bedre ut. Det jo strålende, virkelig. Det klart, og det trengtes også, så det blir ikke bedre enn det.